Prøysenhuset. Hva? Prøysenhuset. Prøysenhuset. Se på det der. Oi. Oi. Men ikke gjør det. Du har ikke tullet. Please like and subscribe. Just G. Se, pappa, se. Hallo. Vi har nå i... Prøysenhuset. Ja, så fint. Vi har nå. Ja. Har du inn? Hold Alisa. Har du vondt å bare inn, da? Mamma. Se på reven, Natalia. Se på reven. Det er Mikkel Rev. Her bodde den Alf Prøysen, ja. Ja, han som sang den du skal få en dag i morgen. Hvorfor er det mange av lys der? Det her er skuespillet. Det er Alf Prøysen. Just G. Ja, jeg skal filme. Thank you.
before na you love direct. Oy, Talia, ikid dal. Very ikid din gabi. Just G. Talia, baris to dar. Just G. Han satt og skrev der. Ja. Og så hadde senga si borti der. Og den gangen ikke gå inn? Hadde de ikke bad og toalett, vet du, den gangen. Er det ingen? Var det sent? Hvorfor de det, vet du? Se, det er så Just G. Maria, se, det er ansiktet der. Hva står der? Min minus time. Står der. Da må du smile, Talia. Kan ikke være med? En, nei. Hvor er Alice? Hvor er Alice? Just G. Nå er det middag! Please like and subscribe. Just G.